En forutsetning for å lykkes i arbeidet med fugleinfluensa at dyrehelsemyndigheter, folkehelsemyndigheter og miljømyndighetene jobber sammen i et en helseperspektiv for å gjøre oss bedre rustet i Norge mot lignende utbrudd i fremtiden. Veterinærinstituttets rolle å være forvaltningsstøtte for Mattilsynet. Det en viktig oppgave. Den oppgaven ganske brei. Vi har beredskap på mange områder. Vi har diagnostisk beredskap her på laboratoriet. Vi har overvåking, vi gjør risikovurderinger og vi forsker. Det blant annet noen av de tingene vi gjør. Her på Veterinærinstituttet så har vi laboratorier der vi analyserer alle prøver som kommer fra fugler og andre dyr rundt om fra hele landet, der fugleinfluensa mistenkt. Og dette nødvendig å utføre disse testene for å bekrefte diagnosen eller et utbrudd. Vi utarbeider risikovurderinger, ser på trender i Europa, prøver å forutse, basert på det som skjer sentralt i Europa, hva som vil komme til Norge med fugletrekk. Og vi gjør en kontinuerlig innsats på å forutsi og analysere situasjonen på fugleinfluensa.